Fit. Toll. Ja. Det var det bedste jeg kunne sige. Ja. Nej, det var ikke. Det var ikke. Det var ikke. Outside of Moshi, so when you want to go outside of Moshi, you must go to the local market. Okay.
Right, buy it, price, thanks. Yeah, yeah, right, price, thanks. Det er en veldig fin rute, det er Mosjo, men den ruten som er den beste, den er den vi har valgt å ta. Den heter Mosjamen, og vi begynner helt ned ved gaten der som vi kommer i morgen. Vi begynner der sånn i mellom halv tolv og tolv, og skal gå i 7 timer cirka. Og vi kommer over 3000 meter, vi begynner rett. 1845 meter begynner vi. Så vi har over 1100 meter i morgen. Men vi skal bruke 7 timer. Og vi skal gå 10 kilometer. Så det blir et veldig rolig tempo. Alle nede fra dagen. Og her er ikke det sånn at selv om vi ikke er så høyt oppe, så kan vi gå litt fortere. Det som hjelper oss opp, det er at vi går sakte fra første skritt. Og vi går ca. en halvtime, tre kvarter,
så tar vi en pause. Og så fortsetter vi sånn hele tiden. Problemet er, folk drikker mye, vi må tisse, vi må litt ut i bussen. Så da må vi bare gjøre det, og da må vi bare stoppe opp akkurat de øyeblikkene. Men da prøver vi liksom å... Kampen ligger rett før regnskogen slutter på litt over 3000 meter. Så har vi dag 2, da går vi opp til Kiva Camp. Da har vi litt mindre høydemeter, men vi har også noen steder vi går ned. Så fra 3000 meter runder jeg det av litt, til 3008, så er det flere høydemeter å gå, fordi vi går litt nedover. Så den dagen, selv om det er litt mindre høydemeter, var der til der, så er den tøffere enn den første dagen. Fordi at vi går opp og ned. Da regner vi ca. 8 timer, en time mer på den dagen. Allerede der vil vi få litt hodepine, kanskje litt småkavalm. Vi har ikke lyst til å spise så mye, men spis allikevel, selv om vi ikke har den gode matlysten. For vi trenger næring til kroppen for å klare å gjennomføre dette her. Og hele tiden, drikk. Drikk deg til du nesten føler at du blir kvalm. Altså, det er veldig viktig å få i seg næring. Ikke fordi vi svetter så mye, men fordi vi puster ut og utdanner så mye. Så, dag 3, begynner vi, da ser vi fjellet, vi nærmer oss og sånn. Men et tips som vi kom på, som vi snakket om før i dag, denne turen, vi tar dag for dag. Vi tenker ikke på i morgen skal vi det, og da blir det litt tyngd og alt sånt. Dag for dag. Ikke tenke der opp og langt vekk i den toppen, det er ikke meg. Det ser så fælt ut. Vi tenker kun den dagen vi gjør det. Spennende dag. Da skal vi gå fra 3.8. Vi skal helt opp på 4.6.50. Jeg skal korrigere disse talene. Det er ikke helt riktig. Ja, fordi at det som jeg leste på Wikipedia, det er jo at de målte jo toppen til 2014 til å være 10 meter lavere, 4888. Ja. Det, men det er jo klart de ville holde på det. Ja, det er de ville holde på det. Og så, for det så er det fine da, så går vi høyt, og så skal vi sove lavt. Og det er en lang tur, veldig høyt. Så den vil kreve litt mer av oss. Så dag 4 får vi det litt annerledes. Da blir det kortere kilometer. Det blir i samme høydemeterområde. Du ser vi begynner på 3.9 og vi slutter på 4.000. Men vi går opp og ned. Med færre kilometer og kortere dag. Det er 4-5 timers tur. Og så har vi enda en tilsvarende dag. Så vi går litt ned før vi skal ta toppstøtet. Så vi har to greie dager i samme høyde. Bortsett fra at vi stiger litt på slutten her. Før vi kommer til den siste campen vår. Før fjell. Så det er også en 4-5 timers tur. Da kommer vi tidlig frem til camp for å hvile oss ut. Så vi skal gå, men vi skal, det er også viktig å hvile. Da er vi kommet til Bavafu. Vi er på 4.6.40. Da begynner vi å virkelig kjenne på det med høyde, hva det er. Men samtidig så blir vi litt så godt akklimatisert at vi tåler det. Vi tåler mer. Altså, terskel vår for å tåle å være i høyden, den har gått ganske mye høyere. Men her er det av og til at folk må gi seg. Det hender. Men det får vi se. Vi får se når vi gjør det. Men da får vi en veldig fin ettermiddag. Vi er veldig spent,
Vi får hvile, vi får sove om ettermiddagen. Vi spiser oss bra opp med lunsj og middag og et lite s***. Og den natten så regner vi med at vi er et følge her på 100 mennesker. Vår gruppe pluss 80 til eller noe sånt. Så det er et utrolig fint syn. Hvis du snur deg eller ser oppover med alle hodeløktene på rekke og rad. Og en stjernehimmel, det er helt stjerneklart. Det er vi nesten garantert. Og det er så klar luft at det, altså det er så fantastisk stjernehimmel. Den må du bruke helt til du kommer opp. Så du må med, vi må ha med hjemmen ifra. Kan du ordne ditt rulle?